Det mye snakk om fysisk aktivitet og trening om dagen, og det mye fokus på hvordan samfunnet kan legge til rette for at både barn og voksne skal være så aktive i hverdagen som mulig, og hvordan vi kan holde oss i aktivitet. Og det heller ingen tvil om alle de gode effektene som trening og fysisk aktivitet har. Vi vet jo at både fysisk helse, psykisk helse, men også det sosiale liv har positive effekter av det å være i bevegelse. Men det en gruppe som blir glemt i det hele, og det de som eldre. Vi vet at en 70-åring har ca. 50% av den kondisjonen som man har som 25-åring. Og vi vet også at når de blir 75, så har halvparten av muskelstyrken forsvunnet fra når de var på topp som 30-åringer. Dette får store konsekvenser, både for de som fortsatt bor hjemme, men også for de som på sykehjem. Og her i landet så har vi jo både langtidsavdelinger og korttidsavdelinger. Og spesielt de som på langtidsavdelinger og som har sykehjem som sitt hjem, de sitter alt for mye i ro. Men så problemet det at på sykehjemmene så det ikke nok tilbud. De som på sykehjem, de helt avhengig av det tilbudet som de får. De kan ikke gå ut og shoppe sånn som vi andre kan. Noen vil kanskje drive med styrketrening på et treningssenter, eller du vil gå på crossfit, eller du vil gå på ski, eller du vil spille boccia. Men på sykehjem så du helt avhengig av akkurat det tilbudet som du har tilgjengelig der du Vi må få inn flere fysioterapeuter, flere ergoterapeuter, for å få bevisstgjøringer rundt aktiv hverdag, og få bevisstgjøring rundt det trening kan gjøre for denne gruppa. Forskning, både fra utlandet og her fra Norge, helt tydelig i sine resultater. Uansett hvor skrøpelig du så har trening og fysisk aktivitet en positiv effekt på livet ditt. Både fysisk, psykisk og sosialt. Det 80% av de på sykehjemmene her i Norge som har demens. Og de med demens har vi også gjort studier på nå, og viser at de også har effekt. De motivert til å trene, de kan delta over tid, de kan ta instruksjon, og de har effekt både fysisk og psykisk. Og jeg synes at det veldig dårlig gjort at vi skal frarøve de muligheten til å være i bevegelse. Mange bor mange år på sykehjem. De drar ikke på sykehjem bare for å dø etter et par måneder. De skal bo der lenge, og da det viktig at vi legger til rette for bevegelse. For bevegelse, det grunnleggende behov for kroppen og for mennesket.